Veldig lærerikt å se hvordan man bygger opp en bedrift, både ved å lage en forretningsplan og se liksom alle de nødvendige stegene da, i å etablere en egen bedrift. Og det noe vi absolutt kommer til å ta med videre, for jeg regner med at de fleste som jeg har gått i klasse med og de andre her kommer til å ha lyst til å starte noe som selv. Genet på Cecilia i juli er Botany!